velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi ha tørre vitser. Jeg har begynt å bli glemsk. Hvor glemsk da? Hva mener du? Husk å abonnere og trykk liker. Ha det bra! Ikke åpne før 2069. Psst. Herman. Hallo? Hallo, ja. Det er meg. Den yngre versjonen av deg. Hvis du tar og trykker på fjernkontrollen ved siden av deg, så kan du se meg. Halla, bro! Som du vet, så har jo du, eller jeg da, for så vidt, de 2 siste årene vært så heldig at jeg har fått reist på språkreise med EF. Først i Long Beach, hvor jeg reiste helt alene, så på guttetur til Florida. Men dette året har jeg fått opplevd selveste Australia. 2 sek, la meg fikse det her. Sånn. Ja, så jeg skjønte ikke helt hva som skjedde der med kamera. Det kan jo være noe med at vi var på undersiden av kloden og gravitasjon og... Ja, uansett, jeg har heldigvis fått fiksa på alle klippene jeg skal vise dere. Som du kanskje husker, Herman, så befant vi oss for mesteparten av tiden i nord i Australia, i en by som heter Cairns. Og første dag ble vi plassert ut i vertsfamilier, og jeg ble plukket opp av en som heter Margaret. Og hun bodde sammen med en venninne som het Shell. Og jeg var ikke den eneste som skulle bo i denne familien. Det var også en spanjol med navn Javi. Canto que no veniste con ton, que esto vale para bandas sonoras de timbar. Wow, that's amazing, man. What do you think is this? Is it a rat? Fuck. Ok, så han er også 02, like gammel som meg, og jeg vil si vi klikket ganske godt sammen, hadde samme type humor, og har fortsatt kontakt den dag i dag. Det håper jeg du, gamle Herman, også har. Uansett, det å få lov til å bo, og ikke minst bli kjent med Margaret og Shell i hele 3 uker, var noe som ga meg mye inntrykk. Yeah, of course. I did the salad. These are all the Christmas cards that I had. My friend, I said I want bigger tits and I want to look slimmer. He didn't really give me real big tits, did he? This is, I think, a scene from a famous opera. And, yeah, I had 5 girls working for me then. Yeah, I was pretty busy. And this is the one. Oh, yeah, Turu. Yeah, Turu. Am I right? I didn't know I was on camera. See you, honey. Yeah, see you. I ukedagene så hadde vi skole i 4 timer, men det var ikke noe stress, i hvert fall for vår klasse, med tanke på at vi fikk den beste læreren, Megan. 3 weeks doesn't seem like a long time, but I've gotten to know you all so well. I'm shaking. Men det var flere av dagene vi ikke var på skolen fordi vi hadde tilleggsaktiviteter som for eksempel fallskjermhopping. Det var helt sykt. Og så fikk jeg også tatt dykkerlappen. Heia vloggen! Så nå skal vi dykke.
Great Barrier Reef. Det var rått, men nå er jeg jo helt glemt å introdusere dere til de norske. Jeg tror vi var litt over 30 på gruppa vår. Og utifra de 30 så var vi 3 gutter som reiste. Det var meg, Philip fra Trondheim og Thomas fra Haugesund. Det er ikke sånn de snakker i Haugesund. Og ikke minst den legendariske reiselederen vår, Paul. Og det som var morsomt var jo at han var reiselederen min i fjor, da jeg var i Florida. Så det var gøy å se han igjen. Men nå, Herman, så skal jeg ta en pause fra å bable i vei, og heller ta og vise noen fine klipp med noe fin musikk. Og så kommer jeg heller tilbake mot slutten med en fin oppsummering. Hi there. Hi. So. Good morning. Good morning. How in the hell are you? Bye. You skinny little cow. Round ones. These are some of the middle. Ok, så det her er siste dagen, og i dag når vi våkna opp, så våkna jeg opp til donuts. Delicious. Alright? Yeah, really good.
Så da var reisen kommet til ende, og det å få kommet så tett på en annen kultur og ikke minst kunne oppleve et nytt land ga meg mye glede, og jeg er sykt takknemlig for alle jeg har blitt kjent med i løpet av denne reisen. That's Vidania. Thank you. Bye. Bye. Så Herman, hvis du fortsatt hører meg der ute, et eller annet sted, så håper jeg du fortsatt kan huske denne reisen, og av og til drømme deg tilbake. Og ikke minst, tusen takk for denne fantastiske muligheten. Goodbye, man. You're great. I'll see you soon, bitches. See you soon. Norway or Spain. Yeah.